Yo! I dag så tenkte jeg å fortelle dere historien om da jeg var i Kina under korona. Men før jeg forteller historien, så vil jeg vise deg en nyhet som jeg leste nettopp. Sjukt digg! Jeg var så heldig at min dose 2, den ble forflyttet med en måned. Så den tok jeg allerede for to uker siden. Som betyr at nå har jeg koronasertifikat i EU også. Som betyr at jeg kan reise igjen, som jeg gleder meg sjukt mye til. Men noe som mange har fått kjenne på, inkludert meg selv, under denne pandemien, er den påkjenningen av isolasjon. Her i Oslo så har vi hatt 3 lockdowns. Og da kanskje spesielt få kjenne på denne ensomhetfølelsen. Derfor nå, når jeg ble kontaktet av Røde Kors, som lurte på om jeg hadde lyst til å snakke om kors på halsen, så tenkte jeg at det er en fin og viktig måte å bruke plattformen min på. Så basically, kors på halsen, det er et samtaletilbud der man kan snakke om både stort og lite som man måtte ha på hjertet. Det er helt anonymt, og de frivillige kors på halsen er også helt anonyme, så ja, man kan dele fritt det man tenker på. Hvis man er typen som liker å snakke på telefon, så er det mulig å ringe. Hvis man ikke er så fan av det, så er det også mulighet for å chatte eller sende mail. Og en tankegang som jeg satt med før, var det at hvis jeg sleit, så tenkte jeg alltid at det er ikke noe synd på meg, fordi det er noe andre som har det verre. Men så fant jeg ut etter hvert at det var en ganske usunn tankegang å ha, fordi man endte jo bare opp med å trykke ned sine egne følelser og holde de inne. Uansett hvor stort eller lite det du sliter med er, så hjelper det å snakke om det. Så ja, jeg legger vel linken til kors på halsen under her, og dette er et tilbud for alle opp til 18 år, og terskelen for å ta kontakt om hva det måtte være er veldig lav, så føler du at du trenger det, do it. Just do it! Yes, så nå som vi forhåpentligvis begynner å se slutten av denne pandemien, skal ikke jinxe noe, nå er jeg redd for å kødde det til her. Men uansett, jeg har lyst til å spole tilbake til før koronaen og til min siste utenlandstur før denne pandemien. Det var høstferien 2019, familien min og flere familievenner endte opp med å dra til Kina. Nå er vi på den kinesiske mur. Det er 27 varmegrader ute nå. Og det merker man. Vi er på den kinesiske mur nå. Og det var noen trakter inn, mye varmere enn jeg trodde, men det er fett. Ja, så det var jo en smule uheldig at vi var der nettopp i oktober 2019. Så skal det jo sies at vi var i Beijing og ikke Wuhan. Men uansett, det er jo en smule sussy. You sussy baka! Uansett, før denne turen hadde jeg vært 2 ganger i Kina. Første gangen var da jeg var 12 år og var i Shanghai. Og andre gangen var året etter i Hong Kong. Jeg husker da jeg var i Shanghai at jeg først ble skuffet over hvor moderne og teknologisk byen var. Fordi av en eller annen grunn hadde jeg sett for meg at det her skulle se ut som akkurat som det gjorde i Kung Fu Panda. Men det var kun små deler av byen som, ja,
kunne ligne på hvordan det så ut på Kung Fu Panda. Og nettopp det der fikk meg til å tenke på at det er jo mange myter og tanker som man hører og kanskje ser for seg om Kina. Og ettersom at jeg nå har vært der, tenkte jeg at det hadde vært greit å kunne svare så godt det lar seg gjøre på de spørsmålene jeg har fått av dere på Insta. Faktisk, da vi var der, så gikk det ikke an å komme seg inn på Instagram, Facebook eller Snapchat. Det var blokkert, men det var en ganske lett utvei som var å laste ned VPN-app på mobilen, som gjorde at man kunne åpne disse appene igjen. Ja, det vil jeg egentlig si. Beijing har jo et innbyggertall som er cirka like mange innbyggere som det er i hele Skandinavia. Men spesielt da vi var på Den Himmelske Fredsplass, som er verdens største torg, der var det utrolig mange mennesker. Jeg så ingen steder som solgte, og jeg har jo vært på språkreise et par ganger, hvor jeg har fått snakke med kinesere, og de sa at det ikke er vanlig lenger å spise hund eller katt, men de sa at et fåtal av eldre som bor der fortsatt kan gjøre det. Vi måtte søke visum på den kinesiske ambassaden i Oslo, og ellers så tror jeg ikke man trenger å ta noen vaksiner for å dra dit. Nå trenger man jo naturligvis koronavaksinen, men før når vi dro dit så trengte man ikke noen vaksine, som jeg vet om. Vi var jo der i oktober, og da var det rundt 27-29 grader på dagen, og personlig synes jeg at det føltes enda varmere ut enn det. Som turist så merket jeg ikke noe særlig på det, annet enn at jeg ikke hadde tilgang på sosiale medier, som jeg synes selvfølgelig var rart. Men en ting jeg la merke til var at det var sjukt mange overvåkningskameraer der, og som ofte så var det også en sånn V-truck, eller varebil, i kryssene, i lyskryssene. Og nå vet jeg ikke det helt sikkert, men jeg tror det var en del av det de tester ut der nede, er et poengsystem på befolkningen. Så disse kameraene har også ansiktsgjenkjenning, så hvis man for eksempel går på rødt lys over gaten, så kan man få en dårligere sosial score, som gjør at du for eksempel ikke kan få lån i banken, blant annet. Og til de som er mer interessert i det, så legger jeg til en link under denne videoen til en NRK-artikkel. Yes, så hvis du har kommet så langt i videoen, så setter jeg stor pris på om du gidder å legge igjen en like under denne videoen. Det hjelper veldig med YouTube-algoritmen. Og så kommer det nye videoer, tirsdager og fredager. Det har jeg klart så langt nå i 2 uker på rad. Vi får se hvor langt det varer, men uansett, vi ses på tirsdag. Tjalabais!